President, representanten Trettebergstuen begynte innlegget sitt med å snakke om likestilling og at vi ikke burde få skryt for oljen vår, men for våre kvinner. Mitt ansvar jo barnehagen. Og det første poenget mitt at barnehagen ikke primært samfunnsøkonomi. Det ikke primært en institusjon som begrunnet med at begge foreldrene skal være ute i jobb. Barnehagens primære oppgave faktisk heller ikke likestilling, selv om en god barnehage kan bidra til og bidrar til mer likestilling. Det primære oppgaven til barnehagen, det å gi en god oppvekst rundt barna. Det at de skal ha et trygt fang å krype opp i. Det at de skal ha et sted hvor de kan leke, hvor de kan lære, hvor de kan være nysgjerrige, hvor de kan få venner, hvor de kan lære å bli små mennesker. Derfor den aller viktigste satsingen for denne regjeringen vært innholdet i barnehagen. Barnehageforliket, som alle partier på Stortinget sluttet seg til, førte til en massiv utbygging av antallet plasser. Det var veldig mye oppmerksomhet rundt kvantitet, og det skal også tidligere statsråd Kristin Halvorsen ha honnør for, at hun etterlot seg flere plasser, om ikke så mange som hun hadde håpet på. Men kvantiteten gikk kanskje på bekostning av kvaliteten, altså innholdet hva som faktisk møter barna hver eneste dag. Kompetente ansatte, at vi har godt pedagogisk opplegg, at vi har trygghet for barna, oppmerksomhet om hva som skjer hver eneste dag. Derfor har den aller viktigste og største satsingen til denne regjeringen vært en satsing på kvalitet. For 2016 så foreslår vi å øke bevilgningene til kvalitetstiltak med 130 millioner kroner. Vi kommer til å bruke totalt 410 millioner på tiltak for å fremme kvalitet i barnehagen. Det 240 millioner mer enn i 2013, langt over en dobling av bevilgningen på 3 år. Det en offensiv barnehagesatsing. Det penger som brukes både på å få flere barnehagelærere, ved at flere av dem som i barnehagen, og for eksempel assistenter med fagbrev, kan ta tilleggsutdanning og bli barnehagelærere. Men det også penger som brukes på å gi ansatte i barnehagen større faglig tyngde. Alle typer ansatte i barnehager, fra barnehagelæreren til assistenten med fagbrev til assistenten uten fagbrev, vil finne tilbud rettet mot dem. Det en viktig satsing. Så har det blant flere representanter kommet spørsmål om finansieringen av barnehagene. Og da skal jeg se bort ifra retorikken om at de private barnehagene som i 8 år bidro til det man kalte et rødgrønt barnehageløft, nå blir kalt baroner. Og så skal jeg bare nevne at det 2 ting regjeringen gjør som opposisjonen må se i sammenheng. Vi legger om finansieringen av de private barnehagene og deres pensjonskostnader. Det trekker isolert sett 340 millioner ut av ramma til kommunene som i dag går til de private barnehagene. Så rekompenserer vi de private barnehagene gjennom likebehandling av offentlige og private barnehager. Et løfte som ikke Høyre og Fremskrittspartiet eller Venstre og KrF har funnet på, men som Kristin Halvorsen, Jens Stoltenberg og flere andre lovet år etter år etter år, og som de rødgrønne også ga penger til år etter år etter år, før de stoppet opp og gjorde det til kampsak nummer 1 å unngå det. Men oppskriften, president, hvis man skal si det litt forenklet, det at det opposisjonen tar til ordet for når de ikke vil ha likebehandling, og samtidig ikke har tatt til ordet for det regjeringen, riktig nok uten stortingsbehandling, for dette regjeringens fullmakt å gjøre noe med, har gjort på pensjonsbehandling, det å trekke ut flere 100 millioner kroner av de private barnehagene. Alt i alt så gir til og med vårt opplegg litt minus for de private barnehagene, ca. 18 millioner på landsplan. Men å trekke ut 340 millioner direkte av de private barnehagene, hvor nesten halvparten av barna i Norge går, at det skal være et godt bidrag til kvalitet, og at det skal forkles med retorikk om baroner og skyhøye utbytter, det mener jeg ja, i beste fall en forkludring av hva standpunktet egentlig innebærer. Så det mulig at opposisjonen ikke reelt har sett på hva de foreslår, når de har endret politikk sammenlignet med hva de selv sto for, nemlig likebehandling. Det hadde vært interessant å få et svar på. I tillegg jeg glad for at vi sammen med samarbeidspartiene også har styrket innsatsen for de familiene som har dårlig økonomi. Vi sa hvert år i opposisjon at den viktigste prioriteringen skal være foreldre med dårlig råd.
Vi leverte fra regjeringens side moderasjonsordninger for å sikre at alle får rimeligere barnehageplass hvis de har dårligere råd. Nå får vi også forsterket moderasjon, har vi fått med flertallspartiene, pluss gratis kjernetid for flere, sammen med våre venner i KrF og Venstre. Da blir det replikkordskifte. Først replikant Anette Trettebergstuen. President, for å dekke over det faktum at for første gang siden barnehageforliket så er det nå færre barn i barnehage og køene vokser, så snakker statsråden mest om at han er opptatt av kvalitet. Heller ikke der er regjeringen handlekraftig. Statsråden nevnte selv at han nå øker tilskuddene til private barnehager, men uten å benytte mulighetene til å stille krav om likeverdighet i kvalitet og tilbud. Og senest for en uke siden så fikk statsråden instruks av et utålmodig stortingsflertall om å komme på banen med det som alle vet er den fremste kvalitetsfaktoren, flere ansatte med barnefaglig kompetanse. Stortingsflertallet ba statsråden nå komme på banen med en plan for bemanningsnorm 2020 og en fjerning av dispensasjonskravet. Altså mot regjeringspartienes vilje og stemmer. Hva synes statsråden egentlig om å hvert eneste år bli tvunget av Venstre og KrF om å bygge flere barnehageplasser, og nå bli tvunget av en enstemmig opposisjon på å levere på kvalitet, fordi opposisjonen finner det nødvendig å gå sammen og fatte vedtak mot regjeringen, fordi regjeringen ikke leverer? President, jeg må først korrigere representanten Trettebergstuen. Altså, vårt totale opplegg for finansiering av de private barnehagene innebærer faktisk litt mindre penger til de private barnehagene. At Arbeiderpartiet så har valgt et opplegg med kun dramatiske kutt til de barnehagene hvor halvparten av landets barn går, det må de svare for selv. Når det gjelder vedtaket i Stortinget, så skal vi selvfølgelig følge opp det, men jeg må jo si det er litt paradoksalt at man skal måtte behøve å legge fram en plan for å nå det vi alle er enige om. Forrige regjering sa at vi skulle ha en bemanningsnorm i barnehagene innen 2020. Denne regjeringen sier at vi skal ha en bemanningsnorm i barnehagene innen 2020. Det er vi på full gang for. Arbeiderpartiets forståelse av offensivitet er da at man skal lage en plan for å nå det. Dette er regjeringen i gang med. Vi jobber med det. Vi har samme målsetting på dette som forrige regjering. Og må jeg også legge til, det at vi har tredoblet midlene til kvalitet i sektor er jo også et bidrag, om ikke til bemanningsnorm, men til kvalitet, til bedre faglig utvikling og til bedre barnehager for barna. Trettebergstuen. President, når en samlet opposisjon finner det nødvendig å fatte vedtak og be statsråden snarest komme med en plan for hvordan man skal nå krav om bemanningsnorm 2020 og fjerning av dispensasjonskravet, så er det nettopp fordi at denne regjeringen ikke har vist vilje til å følge dette opp, og Stortinget er utålmodig. Regjeringen leverer ikke på kvalitet, og nå når statsråden velger å likebehandle private og kommunale barnehager på tilskudd uten og benytte seg av muligheten til å la kommunene stille krav om lik kvalitet og likeverdige tjenester, så går han lenger i å forlate Arbeiderpartiets linje med at vi ønsker bedre kvalitet. Han har muligheten til å gjøre grep, men gjør det altså ikke. I tillegg så ser vi at regjeringen har forlatt valgkampløftet sitt om løpende opptak via det færre barn i barnehager og lengre køer. Er statsråden fornøyd med egen innsats der han har forlatt løftet om løpende opptak, køene vokser og at Stortinget tvinger han i kne på kvalitet? President, hvis jeg hadde vært fornøyd med egen innsats, så hadde jeg sluttet i politikken. Hvis man ikke har lyst til å gjøre det bedre, så er det ikke noen poeng å være folkevalgt. Så det er selvfølgelig ikke. Vi har gjort mye bra, og jeg er stolt av det vi har fått til, men vi har veldig mye mer igjen å gjøre. Jeg synes, president, at det er litt symptomatisk at det er så mye upresist i det opposisjonen og særlig Arbeiderpartiet kommer med. Det er riktig at barnekullen i Norge har gått ned, og derfor er det også noen færre i år som har barnehageplass enn det var tidligere. Så var det også sånn at mens de rødgrønne satt, så gikk andelen, som for eksempel 4-åringer eller 5-åringer, jeg husker ikke presis hvilket var, ned. Det i seg selv forstyrrer ikke det store bildet. Alt i alt er det like mange barn som går i barnehageplass. Man hørte også på representanten Mandt, det var nesten umulig å måtte spisse ørene for å høre forskjellen på det ene tallet og det andre tallet. Høy barnehagedeltakelse. Og dette flertallet som sitter nå har jo i tillegg ikke bare bevilget midler til 3000 flere hundre nye plasser som kommunene kan bruke, men i tillegg også godt for moderasjonsordningen for å gjøre det rimeligere for foreldre med lav råd, med dårlig råd, noe Arbeiderpartiet i regjering i mange år nektet å gjøre.
Da det Geir Jørgen Bekkevold. President, i finansinnstillingen som ble vedtatt i forrige uke, så fikk regjeringspartiene og samarbeidspartiene KrF og Venstre på plass en veldig viktig merknad. Stortinget ber regjeringen fremme forslag til endring i barnehavelovens paragraf 12a, slik at barn som fyller ett år senest innen utgangen av oktober det året det søkes om barnehaveplass, etter søknad har rett til å få plass i barnehagen fra fylte ett år i samsvar med denne loven med forskrifter. Barn født før 1. september skal få plass innen utgangen av august, som i dag. Kan statsråden forsikre Stortinget om at han går raskt i gang med å komme med et lovforslag, en proposisjon, slik at vi kan få dette satt ut i livet allerede i løpet av 2016? Statsråd Isaksen? President, ja. Tusen takk. Da er det Toppe. Kjersti Toppe. Det er Torgeir Knag Fylkesnes. President, det står i proposisjonen at hovedfunnet i internasjonal forskning på barnehagekvalitet viser at kompetansen til personalet er den viktigste enkeltfaktoren for trivsel og utvikling til barna. Så står det redegjort i proposisjonen at i 2014 så hadde 60% av personalet barnehagefaglig eller barnefaglig kompetanse, at 55% av de ordinære barnehagene oppfylte pedagognormer uten å bruke dispensasjon fra utdanningskravet, mot 49% i 2013. Og dette er jo en forbedring, og det går jo i rett retning, men Stortinget har jo sagt, og statsråden sa i innlegg, at regjeringen jobber med å innføre bemanningsnorm fra 2020. Det går jo veldig sent, så jeg kunne ha lyst og hørt med statsråden hvordan han tenker seg at en skal nå mål i 2020. Statsråd Isaksen? Ja, president, det er jo to forskjellige spørsmål. Altså, det ene er jo pedagognormen. Og der har jeg sagt at jeg mener det aller viktigste er å oppfylle dagens pedagognorm før vi vedtar en strengere pedagognorm. Og der er det slik at en del kommuner har oppfylt pedagognormen, mens en del områder, særlig rundt de store byene, så sliter man fortsatt. Men så er det helt riktig som representanten Toppe sier også, at mangelen på barnehagelærere blir mindre år for år. Da vi overtok, så var det vel noe over 5000 barnehagelærere man manglet i sektoren. Nå er det ca. 3600, hvis ikke jeg husker feil. Når det gjelder bemanningsnorm, så mener jeg at det å innføre det innen 2020 er mer enn innenfor rekkevidde. Det burde vi klare, og et viktig punkt for å få det på plass er jo også nettopp å ha en likebehandling av private og offentlige barnehager, sånn at det valgløftet, eller det løftet som blir gitt av den foregående regjering, nå blir oppfylt, og legger også grunnlaget for at man kan ha en bemanningsnorm både i de kommunale og de private barnehagene. Torgeir Knag Fylkesnes. Og deretter Torgeir Knag Fylkesnes. President, statsråden påstår er opptatt av innholdet i barnehagen, sitat slutt. Men det er bare noen uker siden statsråden gikk imot de viktigste forslagene for å styrke innholdet, for å styrke kvaliteten i barnehagen. Statsråden gikk imot å fjerne kommunenes adgang til varige dispensasjoner til kompetanse. Statsråden gikk imot å vurdere å innføre 50% andel barnehagelærere. Og sammen med vedtaket fra 2013 om bemanningsnorm, så er det Øie-utvalget mener er de aller, aller viktigste tiltakene for kvalitet i barnehagen, for innholdet i barnehagen. Heldigvis så tapte da statsråden den saken der. Et klokt stortingsflertall gikk inn for dette her, og det skal vurderes, og det skal jobbes med videre av regjeringen. Hvordan legger statsråden opp løpet nå? Hvordan vil vi se oppfølging av disse vedtakene fra stortingsflertallet? Statsråd Isaksen. President, hvis man leser mitt svarbrev til komiteen om dispensasjonsadgang, så er det nok vanskelig å tolke det som om at jeg er mot å fjerne muligheten til varig dispensasjon.
Snarere tvert imot så står det der at det står to ting. Det står at i utgangspunktet så er nok det en ganske god idé. Og så står det også at det nok ikke vil ha veldig store følger fordi at altså vi ikke har så fryktelig store følger i sektor. Så er det jo alltid sånn, det tror jeg gjelder for enhver regjering, at man vil gjerne legge fram saker når man har jobbet gjennom dem og i en større sammenheng. Men jeg kommer til å følge opp det stortingsvedtaket så raskt som overhodet mulig. Og det betyr at i løpet av ja, så tidlig som mulig neste år, så burde det kunne sendes ut på høring, sånn at det blir vedtatt med, altså dispensasjonsdelen, vedtatt med effekt fra høsten 2016, hvis alt går etter planen. Når det gjelder en plan for, eller en vurdering av pedagogandel på 50%, så må vi komme tilbake til det. Jeg mener som sagt det viktigste er dagens pedagogandel først. Fylkesnes. Da har vi fått det på plass. Statsråden var egentlig for noe som partiene på Stortinget stemte imot. Da har vi det på det rene. Når det gjelder pedagognormen, så skal man jo da, jeg hører statsråden si at man skal komme tilbake til det ved en senere anledning. Jeg var veldig konkret med høring på dispensasjonsadgang, der stortingsflertallet var veldig tydelig. Men oppfølgingen av den andre delen av vedtaket og hele løpet frem mot 2020, som Stortinget i 2013 senest vedtok, og som jeg gjentar, Øy-utvalget mener er noen av de aller, aller viktigste forslagene og tiltakene for å styrke nettopp innholdet, kvaliteten i barnehagene. Når skal statsråden komme med sak om det? Skal det også skje i 2016? President, det er ikke vanlig at statsråder står i den salen her og svarer på hvilke datoer man kommer tilbake til Stortinget med ting på. Det er vanlig at Stortinget ber om det, og så jobber departementet så raskt og effektivt som vi kan, og så kommer man tilbake med det. Men jeg følger selvfølgelig opp det Stortinget har vedtatt. Men bare bemerke to ting. Altså, det er to forskjellige diskusjoner, bemanningsnorm 2020 og pedagognorm. Det er to forskjellige diskusjoner. I vår regjeringserklæring så står det samme som forrige regjering hadde, nemlig bemanningsnorm i 2020. Og det mener jeg vi skal klare å innføre innen 2020. Pedagognorm er en annen diskusjon. Og så må jeg også, selv om det ikke er min jobb egentlig å stille spørsmål, så må jeg også si at en forutsetning for dette er jo også likebehandling av offentlige og private barnehager. Og det har vært helt klart også fra forrige regjering. Så paradokset er jo at når man da vil trekke ut, for å si det litt forenklet, 340 millioner kroner av de private barnehagene, samtidig som man skal innføre høyere krav til bemanning, så er det nok mange i de private barnehagene som ikke får det helt til å gå ihop.